Hei, velkommen til Nordnett. I dag har vi besøk av Smartcraft, en ledig nordisk leverandør av virksomhetskritiske softwareløsninger til små og mellomstore bedrifter i byggebransjen. Med oss i studio har vi selskaps-CEO, det er Gustav Line. Velkommen skal du være. Tusen takk. Jeg heter for øvrig Roger Berntsen og analytiker i Nordnett. Det er viktig å presisere at denne seansen ikke skal anses å være noe investeringsråd. Vårt mål er utelukkende, som alltid, det er å bli bedre kjent med det aktuelle selskapet, og ikke minst lære mer om den bransjen de opererer i. Og tradisjonen tro skal vi avslutte det hele med en Q&A-sesjon, men aller først skal Gustav gi oss et litt innblikk i Smartcraft, hvem de er og hva de gjør. Ok, Gustav. Takk skal du ha. Veldig hyggelig å være her i dag, og det som jeg har lyst til å starte med, det er jo hvorfor er det så mange håndverksbedrifter som sliter med å tjene penger? Hvorfor er det slik at elektrikeren kommer mye senere enn avtalt? Hvorfor blir prosjektet dyrere enn det som opprinnelig var avtalt? Og hvorfor sitter håndverksbedrifter og lederne av de på kvelden og bruker masse tid på administrasjon sånn at de ikke får vært sammen med familien sine? Og det er en av de tingene som, dette er ting som vi er veldig opptatt av å se hvordan vi kan hjelpe å løse. Smartcraft er det ledende selskapet i Norden når innenfor håndverksbedrifter og levere software til små og mellomstore bedrifter. Og vår misjon er å gjøre business enklere for disse kundene. Typisk så er kundene våre er sånn typisk 10-100 ansatte, og noen er enmannsbedrifter, men noen av dem er også ganske mye større. Det som er litt sånn unikt med denne bransjen, det er at altså byggebransjen er en av de eldste, en av de absolutt største, men også en av de minst digitaliserte bransjene i verden. Så der er det masse å hente på digitalisering. Og så som vi ser det, så ser vi masse muligheter som vi har lyst til å være med på. Hvis du ser på software inn mot byggebransjen, så deler vi det egentlig opp i tre. Det er typisk software for planlegging av et bygg. Der er det jo arkitekter og ingeniører som bruker den type software, og der finner du sånn som Nemetschek og Autodesk. Veldig kjente, veldig bra løsninger, som vi integrerer oss mot. Og så har du software for selve byggefasen, og det er, der har du aktører som Procore, som gikk på børs i mai i USA. Og de henvender seg til enterprise-segmentet. Typisk så vil en Procore-kunde være veldig mye større enn Smartcraft-kunde, og ha en omsetning til Procore på rundt 40 000 US-dollar. Mens Smartcraft har en omsetning per kunde på rundt 3 000 dollar. Så det er, vi er helt forskjellige segmenter. Men dette segmentet som er da SMB-markedet i byggebransjen, det er der vi ønsker å være best. Og så har vi da det tredje fasen eller området, det er da støttesoftware, sånn som ERP og økonomisystemer, hvor Smartcraft integrerer med disse. Fortnox er et veldig bra eksempel på det. Men vi ønsker ikke å være leverandører av et økonomisystem. Vi ønsker å fokusere på byggebransjen. Der er det masse å gjøre. Og det som er med denne bransjen, som jeg nevnte, altså de aktørene som er i byggebransjen, de trenger å øke produktiviteten. De trenger å redusere så mye som mulig materialkostnaden og ikke minst waste. Og så trenger de å øke marginene sine. Og det er ikke fordi de ikke er flinke. Det er masse flinke folk som jobber i denne bransjen, men de mangler noen verktøy som gjør at de skal bli enda litt mer produktive og også kunne øke sine marginer. Og i Norden så representerer dette markedet 10 milliarder kroner. Og kun 11% av det markedet er penetrert med løsninger i dag. Og det vil jo egentlig si at 9 ut av 10 har ikke skikkelige løsninger for å bli mer effektive. Og dette markedet, det er den gode nyheten, at dette markedet det vokser med mer enn 10% årlig. Så det er et kjempestort marked, og det er i vekst. Og vi er jo da en leder i dette markedet i Norden. Og i og med at Norden er langt fremme på digitalisering i forhold til resten av verden, så ønsker vi å ta den posisjonen også inn i Nordvest-Europa. Og da har vi har jo mange, eller flere, veldig gode løsninger som har vært på markedet over lang tid. Vi har godt fornøyde kunder,
Det gir oss en veldig bra mulighet. Og de SaaS-løsningene vi har, de enkle å bruke. De enkle å kjøpe, og vi har også som mål at vi skal være enkle å gjøre business med. Og det som også litt unikt med Smartskraft jo at vi har, i motsetning til mange software-selskap, så har jo vi både bra vekst, men også bra marginer. Så vi har lønnsom vekst, og det viktig. Som en nordisk leder så har vi en stor kundebase, og også mange brukere som vi kan både krysselle på og oppselle på. Og vi har jo de siste årene gjort en del konsolideringer, vi har kjøpt opp en del selskap, så vi leder på en måte litt det racet der med 7 oppkjøp de siste årene. Jeg nevnte jo dette med at vi unike, og at vi har både høy vekst og høy EBITDA. Vi har 16% organisk vekst hittil i år, som på linje med det vi har hatt egentlig de siste 10 årene i organisk vekst. Så vi fortsetter egentlig den reisen vi har hatt de siste 10 årene, og sier at vi burde kunne ligge på 15-20% organisk vekst fremover. Vår ARR-vekst, altså Annual Recurring Revenue, i Q3 var 50%, og det inkluderer da de oppkjøpene vi har gjort i det siste. Og i Q3 så var 96% av inntektene våre repeterende. Så, og det jo det dette her egentlig handler om når du i software, det handler om å ha høy repeterende inntekter. Så har vi de siste årene investert i å ha en flink organisasjon med gode ledere. Det veldig viktig, og tilsammen hvis du ser på Smartskraft sin organisasjon, så har vi mer enn 1000 års erfaring på å bygge software for byggbransjen. Og det veldig, veldig bra. Og så har vi en veldig sterk balanse, i og med at vi nå også har gått på børs og hentet litt penger. Og vi har en god mix av nordiske, men også veldig anerkjente internasjonale investorer, som har kommet inn som eiere av selskapet. Jeg skal ikke si så mye om denne sliden her, men jeg tror det på en måte greit for å forstå litt hvordan Smartskraft tenker. Vi kjøper og har en M&A-strategi, så vi skal kjøpe selskap. Men det som viktig for oss, det en, å kjøpe veldig gode software-selskap, som passer bra sammen med resten av Smartskraft. Og så jobber vi med å hente ut synergier og skalering, og få disse selskapene til å integrere seg så godt som mulig, og der har vi flere eksempler her. Blant annet kvalitetskontroll som vi kjøpte i juli, har nå sammen med Cordell bestemt at de skal lage en integrasjon sammen, som til det beste for våre kunder. I Elvis og Bygglet har allerede en integrasjon, og de jobber også med markedssamarbeidet i det svenske markedet. Elvis også på vei inn i det finske markedet ved hjelp av våre to løsninger som vi har i Finland, Kongrid og Homerun, som hjelper de på vei inn i det markedet. Og Kongrid og Homerun, som relativt nye nykjøpte selskaper, de har nå flyttet sammen i Helsinki, de flytter sammen også i Stockholm. Og på den måten så skaper vi skalering og synergier der hvor det smart å gjøre det. På lang sikt så ser vi at løsningene våre kommer til å smelte mer og mer sammen, men vi skal ha den unike funksjonaliteten og flyten i løsningene, men samtidig skal vi ha noen felles tjenester til det beste for våre kunder. Noen ord om hvordan løsningene typisk fungerer for våre kunder. Typisk så 9 av 10 kunder bruker jo løsningene i felt. De ute på byggeplass, hvor de registrerer timer eller materialforbruk, eller de fyller ut sjekklister, eller de tar bilder av forskjellige avvik, og den type ting. På arbeidsplassen, eller på kontoret, så sitter da administrasjonen eller ledelsen, og har da oversikt om de forskjellige byggeprosjektene som ute i felt. Og så det jo det som virkelig skaper god effekt og lønnsomhet, det jo at du kan kjøpe varer fra de forskjellige grossistene og de forskjellige leverandørene digitalt. Og på den måten så vil du jo kunne hente ut
ja, de billigste prisene eller den hurtigste leveransen av en vare og så videre, og ikke gå glipp av de marginene som hjelper deg å få god lønnsomhet. Og så vi også knyttet opp mot bransjeorganisasjoner og offentlige myndigheter, sånn at vi til enhver tid tilfredsstiller de lovene og kravene som gjelder for de som ute i felt. Så på den måten da, så hjelper jo vi kundene å få liksom informasjonen og flyten av informasjonen mellom de forskjellige partene som involvert. Vi har mange spennende vekstmuligheter. Først og fremst så ønsker vi å kapitalisere på den lederposisjonen vi har i Norden, i et marked som underpenetrert. Og det som litt unikt at når vi får kunden inn i rommet, så konverterer vi 55% av de kundemøtene til salg. Og det kommer av at vi, tror jeg, at vi veldig fokusert på akkurat denne bransjen, og akkurat de utfordringene denne bransjen sliter med. Og så har vi muligheter til å gå, så vi ønsker å jobbe mer med salg og markedsføring for å kunne få flere av de møtene og konvertere flere kunder til salg. I tillegg til det så kan vi også gå inn i tilstøtende vertikaler, altså typisk så vi jo veldig sterke i bygg, vi veldig sterke i elektro, vi veldig sterke i VVS, men det jo også både maling og, og ventilasjon og maskinentreprenører og som ligger på en måte ved siden av, som vi også kan gå inn i. Og dette området vi har liksom hatt begrenset fokus på frem til nå. Og så ser vi jo store muligheter for å selge opp funksjonalitet til kundene våre, sånn at de kjøper den neste pakken. Typisk kommer vi har jo typisk small, medium, large, og så flytter vi den til neste nivå, fordi de trenger noe funksjonalitet som viktig for dem og hjelper dem å bli mer produktive. Og så vil vi jo fortsette med det arbeidet som jeg nevnte litt tidligere, at vi veldig, veldig opptatt av at vi har et team som skal finne synergier sånn at vi kan krysselle på de forskjellige kundebasene. Så det arbeidet det skal vi fortsette med. Det kommer til å ta litt tid, men vi forventer at det skal gi gode resultater fremover. Og så vi er også opptatt av å gjøre oppkjøp. Vi har som sagt gjort en del oppkjøp historisk. De tre siste oppkjøpene er gjort siden desember 2020, så det jo i en periode på 10-11 måneder. Og vi forventer egentlig å kunne gjøre oppkjøp omtrent samme takt som vi har gjort historisk, sånn 1-3 oppkjøp i året. Og oppkjøpene vil typisk kunne være i eksisterende markeder, men også i nye geografier hvor vi har lyst til å ekspandere. Men veldig viktig at det passer med gruppen. Vi kommer ikke til å gjøre oppkjøp bare for å øke omsetning. Så helt avslutningsvis da, vi guider på det samme som vi har guidet på hele tiden. Altså det 15-20% vekst. Det organisk vekst. Og så kommer jo da oppkjøp i tillegg. Og vår justerte EBITDA-margin forventet til å øke på medium, altså på mellomlang sikt, etter hvert som vi skalerer og henter ut synergier. Så med det så liksom håper jeg ga et liksom bilde av hvem Smartkraft og hva slags, og at liksom vi i et marked med masse spennende muligheter. Vi har en solid finansiell plattform. Vi har kjempegode skalerbare løsninger, og så har vi et team som helt unikt, som kommer til å bety mye for denne bransjen, og også forhåpentligvis inne i et europeisk marked. Så bra, Gustav. Ja, jeg er enig. Det var en bra introduksjon. Bare sånn, det var et begrep der, som du brukte der, altså SaaS-løsninger. Altså, der jo basically et software-selskap, ikke vel? Så det betyr at det software som tjenesten. Sånn at de som støtter på det. Ellers kan jeg jo si at vi har jo snakket sammen før, i forbindelse med børsintroduksjonen. Det var vel tilbake i juni. Stemmer. Ja, så dere har jo ikke vært lenge på børs, men likevel så det jo sånn at så fort du kommer inn i dette studio, Gustav, så blir du jo invitert på jevnlig basis. Sånn at så det viktig for seere og lyttere at nå skal vi prøve å følge dere fremover og se hva dere klarer å levere. Jeg har jo forberedt noen spørsmål. Okay. Så jeg tenkte at vi går gjennom de, i alle fall ta de en klar rekke på våre tidsbegrensning da. Men først og fremst, så vil jeg bare gå rett på saken, altså det en ledende nordisk leverandør av det vi kaller for virksomhetskritiske softwareløsninger til små og mellomstore bedrifter i byggebransjen. Altså.
Og det har jo ikke gått lenge siden IPO-en tidligere år, men kan du si noe om hvilke verdier som var bygd, som dere bygger før dere kom på børs? Og ja, og så kan du si litt om hvordan har veksten den organiske vært, og hvor mye kom ifra generell M&A-aktivitet? Ja, jeg kan prøve på det, så får du si fra hvis det noe jeg glemmer. Først og fremst så handler jo software om å bygge, i mitt hode, om å bygge SaaS-løsninger, altså software as a service, som betyr at du kan hente ned, altså du logger deg på en app, eller du henter en tjeneste som ligger i en sentral sky. Og det, der betaler du leie. Så du betaler en månedlig leie, og dermed så får vi repeterende inntekter. Det er billig for kundene, og det er bra for oss, for da får vi også forutsigbarhet på våre inntektsstrømmer. Så det du kan si vi har bygget de siste årene, er jo å bygge en forretning som forstår SaaS, en ledelsesteam som forstår SaaS, et team som forstår viktigheten av at alt det vi gjør, det handler om å gjøre dette enkelt for kunden, enkelt å kjøpe, enkelt å bruke, og at vi er superenkle å gjøre business med, og at inngangsterskelen er så lav som mulig. Så når vi typisk kjøper et selskap, så bruker vi ganske mye energi på å gjøre litt om på forretningsmodellen, fordi et mindre selskap er jo veldig opptatt av likviditet. Det betyr jo å få mest mulig upfront, mens vi egentlig er mest opptatt av langsiktighet og skape inngangsterskelen så lavt som mulig. Og så har vi jo vært opptatt av å skape et selskap som har bra vekst, men som også har bra lønnsomhet. For vi tror veldig at det ligger mye disiplin i lønnsomhet. Har du god vekst, så må du også kunne vise til at du kan tjene penger på et eller annet tidspunkt. Så det har vært viktig for oss. Vi har jo nå, hvis du ser på den siste veksten vi har til nå, så er det ca. 50% av veksten vår er vi har ca. 50% vekst i hittil i år. Og av den så er cirka to tredjedeler, nå litt sånn røffelig her, cirka to tredjedeler av den er oppkjøp, og resten er organisk. Så organisk vekst ligger på ARR, organisk ARR-vekst, altså vi snakket om annual recurring revenue, den ligger da på 16%. Jeg nevnte jo før vi gikk i studio, og det var jo for mange kanskje litt fleipete sammenlignet, men jeg føler dere er kanskje på det stadiet som vi i meglerbransjen, som nettmegler, var for en 15 år tilbake. Altså, det er jo å snakke om å få kundene inn på en app, gjøre det enkelt, sånn at det er du bygger vinn-vinn-relasjoner. Og da kommer du i alle fall i en situasjon som kanskje er litt om hemmeligheten for å lykkes for dere, som for oss, det er at du får ikke noe churn. Altså, i det en kunde kommer inn, blir komfortabel med brukergrensesnitt og sånt noe. Og for hvordan er det? Altså når dere får inn en kunde, blir han værende? Eller hvordan er churnen hos dere? Ja, det er jo veldig viktig å lage gode løsninger som er intuitive og som løser virksomhetskritiske ting. Det tror jeg er helt sentralt. Og vi har ca. 6% churn, som er lavt for SaaS-løsninger. Og der hvor vi mister kunder, så er det stort sett kunder som går konkurs. Nettopp. Og så er det også kunder som går inn i pensjon, altså som ikke har en sønn eller en datter som vil overta bedriften, og så går de i pensjon. Men vi ser veldig lite at kundene slutter å bruke oss og går til noe annet. Så de er lojale når de først kommer ombord. Mm. Du, ja, sant? Så dette mye er bygd på M&A, og det må det jo selvfølgelig være også. Og generelt sett for selskapet, altså, som er i en tidlig fase, så må du jo bygge litt moment og sånt noe. Så det betyr at den M&A-strategien, den kommer til å opprettholdes. Vil jeg ikke det? Jo, vi er opptatt av å kjøpe selskap som passer godt inn i porteføljen vår. Og det kan være at de har komplementerende teknologi, noe som passer veldig godt inn i hva vi allerede har, sånn at vi kan tilby det til alle våre kunder. Jeg tror det aller viktigste er at vi at det er et selskap med et team som passer godt sammen med det teamet vi har. For det er veldig viktig. Så at vi har en veldig god kultur i selskapet, vi har en bra forståelse av bransjen, og vi ønsker å fortsette med den kulturbyggingen, da, så vi får det gode teamet.
Men absolutt, vi er veldig opptatt av å gjøre gode oppkjøp. Altså. Du, jeg tenkte å hefte på et spørsmål som knyttet til markedet generelt. Altså, de der jeg kjøper opp, altså størrelsen på de i forhold til egen størrelse, altså, dette et fragmentert, det vel naturlig nok et fragmentert marked. Hvor mange spillere finnes det der ute? Eller har dere oversikt over det? Jeg har ikke oversikt over nøyaktig hvor mange som finnes, men det finnes ganske mange selskap som, det er ingen ledende aktør. Vi har tatt en lederposisjon i Norden. Hvis du ser inn i de andre geografiene, så det vi har sett er at det markedet, det er ingen tydelig leder i de andre markedene heller. Dette markedet ligner veldig mye på økonomisystembransjen for en del år siden, 10-15 år siden, hvor det var masse forskjellige små systemer, som i dag er liksom en del av SAP, Visma, og så videre. Men typisk så finnes det mange systemer som er ganske små, som løser kanskje deler av et behov, men ikke hele, ikke alt det som skal til for at du skal bli skikkelig produktiv. Da. Og der er vi opptatt av å prøve å kunne løse mer av en helhet. Du, neste tema, altså snakk litt om tredje kvartal, og det er ikke sikkert at det er veldig essensielt for å se og lytte og investere i dag, det er kanskje at den når de langsiktige målene, men kan du ta bare kjapt gjennom hovedpunktene, eller i alle fall snakke om altså, hva dere var mest fornøyd med, eventuelt minst fornøyd med, for det er noe som jeg gjerne liker å høre mer om, for jeg håper det har vært en del noen som dere ikke er fornøyd med heller, sant? Altså at det er noe å forbedre. Og så ikke minst, er det noe sånn i forhold til utsiktet, altså på kort sikt? Ja, det vi er veldig fornøyd med er jo at vi gjorde oppkjøp og kvalitetskontroll nå i juli. Nå er jo tredje kvartal et veldig kort kvartal. Mm. Det er jo egentlig 6 uker, ikke sant? Hvis du etter at folk har kommet tilbake fra ferie, så er det 6 uker igjen av det kvartalet. Så vi er veldig fornøyde med å ha gjort et oppkjøp i tredje kvartal. Vi er også veldig fornøyde med at en løsning som vi har nå er klar for det finske markedet, for elektriker i Finland, så det blir veldig spennende. Den blir ferdig i Q3. Og så er vi veldig fornøyde med at en av løsningene våre som henvender seg til norske VVS- og elektrokunder, hvor vi lanserte en kvalitetssikringsmodul som nå har nådd over 1000 brukere. Veldig fornøyd med det. Og så er vi også, jeg er i hvert fall veldig fornøyd med å se at samarbeidet og det vi skal få til på kryssalg begynner liksom å krystallisere seg litt ut, sånn at jeg ser at her skjer det veldig mye bra arbeid som kommer til å gi oss gode resultater fremover. Når det gjelder hva vi er minst fornøyd med, så vil jeg si det som er liksom paradoksalt er at i Q3 så er det fantastisk at markedet på en måte har åpnet litt opp. For det betyr at alle kan liksom endelig treffe hverandre, vi kan treffe kundene på messer, vi kan treffe kollegaer og sånn. Men samtidig så har vi opplevd at det er litt vanskeligere å få tak i kundene, altså at våre kunder plutselig endelig kan de få lov til å bevege på seg. Og da er det sånn, skal jeg da ha en dialog med en systemleverandør akkurat når markedet åpner opp? Der har vi merket at det har vært litt sånn lugging da. Vi tror det er ganske midlertidig, men det er vel det eneste som jeg opplever som negativt i et marked som ellers er veldig bra. Altså, vi har veldig bra liksom, inngang og av leads, så det er veldig bra flyt i markedet i Q3. Så det er ingenting som er noen røde lamper, men akkurat det merket vi i begynnelsen av, eller i kvartalet. Ja, eller så kom du jo frem i innledende presentasjonen din at altså, den underliggende veksten der, den der prøver å holde tritt med historisk. Ja. Du, neste punkt, altså, det var jo sånn, det har en markedsverdi på rundt 3,5 milliard norske kroner, og det er jo som om hva er fordelen og ulempen med å være liten? Så hva er det? Hvilke ulemper er det å være liten? Altså, er det tilgang på kapital? Er det tilgang på riktige mennesker? Eller er det noe annet som du vil fremheve? Og på samme måte motsatt, altså, hva er fordelene? Hva er hovedfordelene? Nei, jeg kan jo si, nå har jeg jobbet 6 år i Microsoft, så jeg vet jo litt om hvordan det er å jobbe i stort selskap også. Så jeg kan jo kanskje trekke noen paralleller. Men la meg kanskje starte med hva det vil si å være relativt liten på børsen. Da. Nå er det jo slik at vi er jo ganske nye på børsen, så vi trenger
og liksom spread the word, snakke litt med potensielle investorer og sånt, og det er ikke alle som kjenner oss, det er mange som ikke kjenner oss i markedet. Og derfor så også handelsvolumene relativt lave. Selv om de bedre enn de fleste andre IT-selskapene som har kommet på børs dette året. Ja, da, ja da, og det er helt klart at det har vært enormt inntog av nye selskaper, og det er jo, du er inne på noe vesentlig, det er jo å bli kjent og synlig. Ja, åpenbart. Og du kan si, vi og det gjør vi noe med, altså vi snakker mer med investorene nå selvfølgelig enn det vi har gjort på lenge, men en annen ting er at det er mange av investorene som også befinner seg i Sverige, som vi også kommer til å snakke litt tettere med. Men det har ikke vært noen prioritet frem til nå, men vi ser om vi kan gjøre noe med det. Så det er vel det som på en måte har vært en sånn kortsiktig utfordring som vi må gjøre noe med, men det jobber vi med. På den andre siden så vil jeg jo si at det å være et relativt lite team betyr jo at vi har liksom, mindre politikk, vi har raskere liksom, vei til markedet, vi kjenner kundene veldig godt. Vi slipper jo dette politiske laget som man ofte får mellom liksom, de som gjør jobben og ledelsen. Vi er jo veldig, veldig tett på hverandre. Så tett på markedet og tett på hverandre. Da. Så det er liksom flat struktur, transparens, evnen til å agere raskt. Det tror jeg de som jobber hos oss setter veldig pris på. Du, apropos Microsoft, det er jo, altså, Microsoft er jo faktisk akkurat i dag, mens vi snakker verdens mest verdifulle selskap. Så spørsmålet, hvilken erfaring kan du ta med deg derifra, konkret i smartkraft? Ja, det er jo en fantastisk skole å få lov til å jobbe hos Microsoft. Det som de er veldig, veldig flinke til, det er å tenke skalering. Det er jo hvordan skal denne bedriften skalere for fremtiden, hvordan skal prosessene våre være, hvordan skal kundeopplevelsen være, og så videre. Veldig, veldig flinke til det, og så er de veldig flinke til å man tror jo egentlig at Microsoft teppebomber hele verden med et nytt produkt, men de kjører jo alltid testing i forskjellige små markeder. Og et veldig bra testmarked er faktisk Norge, fordi i Norge så snakker jo folk norsk, sånn at du kan slippe et produkt som egentlig kun vil være avgrenset til det norske markedet, teste det ut, og hvis det ikke funker, så kan du tune det litt, og så gjør du det inntil du har funnet riktig medisin. Så det med å liksom tenke skalering i alle prosesser, og tenke på skalering i produktene våre, tenke sikkerhet, alle disse tingene her er kjempeviktige pilarer som man må ha med seg i softwareutviklingen. Du, vi er nødt til å snakke litt om ESG, og det er klart for dette, det er jo et tungt tema, og det er noe som alle selskap er involvert i, og det er fordel og ulempe med det. Og du har spørsmålet, byggebransjen er jo ikke den mest miljøvennlige bransjen, eller der mye kan gjøre det. Altså, er det noe, dette fokuset på ESG, er det noe som har hjulpet dere? Hadde dukket opp noen nye måter å se? Altså, hva bidrar dere med konkret sånn, i forhold til ESG-temaet? Det er jo kommet mye mer på agendaen de siste årene, for så vidt har det blitt mye mer fokus på det. Og du kan si 40% av byggekostnadene er jo materialer. Og da er det jo sånn at riktig innkjøp og riktige beregninger vil jo redusere unødvendig forbruk. Så det er jo en ting vi gjør. Vi har gode systemer som sørger for at du får de varene du trenger, og ikke nødvendigvis noe mer. En annen ting er at vi har jo løsninger som sørger for at ting blir gjort i henhold til regler og prosedyrer. Det betyr jo at du kan unngå å måtte rive og bygge om igjen, fordi ting er gjort feil, sluke heller feil vei, eller hva det nå enn måtte være. Og så er det jo en annen viktig ting, er jo at vi har løsninger som gjør at du har god logistikk. Ikke sant? Sånn at du slipper å måtte kjøre og hente varene dine til enhver tid. Altså, du kan legge opp logistikken sånn at du sparer miljøet ved kjøring. Og så det siste som kanskje er litt sånn selvsagt, det er jo at digitalisering reduserer papir. Og det blir jo veldig mye papir når alle skal ha en kopi av en eller annen tegning og så videre, som du egentlig strengt tatt bare kan ha på en app. Du vet hva, vi har jo allerede vært gjennom mange viktige, viktige momenter. Jeg har et sånn avslutningsspørsmål. Og det går på eiersituasjonen, altså. Det har sterke eier ofte en fordel, spesielt for selskapet i en tidlig fase. Og da spørsmålet, har dere aktive
sterke eiere, og hvem størst i dag, og hvor lenge har de vært med? Ja, Valedo jo et selskap som har største eiepost i selskapet. De eide jo opprinnelig 70% eller 68% av selskapet, og i forbindelse med børsnoteringen så solgte de seg ned og har vel rundt 40% i dag. Utover de så har vi nordiske og internasjonale investorer. Det som litt interessant at det jo flere internasjonale, veldig anerkjente selskaper som har investert i selskapet enn vi har institusjonelle nordiske. Så det litt artig, så det tydelig at det en, ja, kanskje en større interesse internasjonalt for software enn det man har sett i Norden, hvor man kanskje har større fokus på de bransjene man kjenner veldig godt. Og helt til slutt, altså, hva blir hovedprioriteringen fremover? Altså, jeg tenker bare på kort, både på kort og lang sikt, og for de som investorer i Smartkraft i dag, altså, hva viktig for de å følge med på? Ja, altså, du kan si hovedfokuset vårt, det jo, i første omgang så det de markedene vi i, hvor det det et marked på 10 milliarder, som sagt, som vokser tosiffret hvert år. Det hovedfokuset vårt. Der det masse å gjøre. 9 av 10 har ikke skikkelig løsning. Så det liksom, det skal vi absolutt gå etter, og der mener jeg vi har en stor mulighet. Den andre delen jo å se hvordan vi kan lykkes med kryssalg og oppsalg. Det veldig viktig. Det kommer vi til å se resultatene av de neste årene. Og det siste punktet jo å gjøre strategisk oppkjøp i eksisterende markeder, men også utenfor. Gustav, da vi i mål. Da vil jeg først og fremst takke for tida di, og ikke minst innsikten din, og vi kommer til å holde kontakten på jævnlig basis. Så ønsker du å lære mer om Smartkraft, gå inn på selskaps hjemmeside, det smartkraftready.com. Selskapsaksjer handles for øvrig under tickeren SMCRT. På gjensyn.